En gang så tenkte vi at historien gikk så en pil, så en snor, fra en begynnelse og til en slutt. Den var logiske, og han var slutta. Vi måtte ende opp sånn som vi gjorde. Samtida var ingenting annet enn en nødvendig konsekvens av fortida. Det er ikke en sånn fortelling dere vil møte i vår nye permanente utstilling. For det er ikke sånn historien vår er. Hva består egentlig en nasjons historie av? Hva gjør oss til oss? Opplyst gir oss mulighet til å komme og se på skattene fra vår kulturhistorie. For meg er det første gang jeg er her inne. Så som innvandrerkid så er det på en måte definisjonsmakt det man har jagd i livet. 30 øyeblikk. 30 objekter. Fra den første boka i Norge, det håndskrevne Kviknesalmeriet, som er innbundet i trær hvor de fortsatt skriver med runer, til Skammanus og Karpe sitt heisal Montebello, så gir vi glimt. Glimt som skal spenne vidt gjennom lyd og film og foto og pamfletter og bøker og nett og alt det andre. Og noen av tingene er skatter. Og størst av alt er kanskje Magnus Lagabøtes landslov i den fantastisk vakre Codex Hardenbergianus-utgaven. Så det får man også da mynt og følge fra. Ja, men trykk på knappen da. Ja. Vi er eventyrene vi har blitt fortalt av våre besteforeldre, fortellingene om hvem vi har vært, og dermed også noe om hvem vi er nå. For å forme fremtiden må vi ha visshet om fortiden. Et større skattekammer enn Nasjonalbiblioteket skal man lete lenge etter. Det er mange millioner av objekter i samlingen vår, og de rommer ikke én fortelling, men mange fortellinger. Fortellinger som ikke utgjør en tråd, men mange tråder, som til sammen utgjør en kaotisk vev. De drar sammen, men de drar også i ulike retninger. For selv om historien ikke er i rette linje, ikke en tråd eller en fasit, så trenger man mer enn noensinne å vite hvor vi kommer fra. Og djupest sett er det det vi vil gi dere glimt av med opplyst. Glimt av en kulturhistorie som vi eier sammen, og som kan binde oss sammen i en tid hvor alt for mye sklir fra hverandre.